Skjermutklipp min favorittfunksjon i OneNote, og nå skal jeg vise deg hvordan det fungerer. Du har en side, plasser innsettingspunktet ditt på siden der du ønsker at skjermutklippet skal komme. Så minimerer du OneNote slik at du finner fram til det som du skal klippe ut fra, i dette tilfellet et eksempel fra Høgskolen i Østfold sin hjemmeside. Nå skal jeg ta ut logoen som ligger på forsiden her. Går tilbake til OneNote. Går da på skillekortet «Sett inn» og velger «Skjermutklipp». Vær oppmerksom på at i andre skjermoppløsninger så kan dette ikonet være litt mindre, men det står «Skjermutklipp». Og da trykker jeg på det. Og så vil du se at det kommer et sånt melkehvitt skjær over hele skjermen. Og muspila mi, den ikke lenger en muspil, men et trådkors. Og så går jeg opp i venstre hjørne av det området som jeg ønsker å klippe ut, holder så venstre musknapp inne, til jeg ferdig å dra over hele det området jeg ønsker, og så slipper jeg venstre mustast. Da går vi rett tilbake i OneNote, og vi ser her at vi får bildet av logoen. Det står også dato for utklipp, og i visse nettlesere kan det også stå hvor du har tatt det fra. I dette tilfellet velger jeg å slette all den andre skriften, slik at bare bildet ligger igjen. Og dette er nå faktisk et bilde, så hvis jeg klikker på det, så kan jeg dra opp størrelsen på dette her, for dette har fått nå bildefunksjonalitet. La meg også vise en annen funksjon av dette her. Jeg stenger OneNote. Jeg jobber til daglig, la oss si at vi inne i et Word-dokument, og plutselig så finner jeg ut at nå ønsker jeg å gjøre et skjermutklipp som jeg vil ta vare på i OneNote til å bearbeide der og da, eller senere. Da går jeg ned på tastaturet mitt, og så finner jeg Windows-tasten og Shift-tasten, trykker de inn, og så trykker jeg på tasten S, og da åpner det seg en skjermutklipp-funksjon for OneNote. I en del gamle versjoner av operativsystemer så er hurtigtasten Windows S i stedet for Windows Shift S for Sigurd. Så går jeg inn, tar bildet, jeg trådkorset, drar over det området jeg ønsker å få med meg, og så slipper jeg det. Og så må jeg selvfølgelig, i og med at OneNote ikke er åpent, så må jeg gå inn og fortelle hvor den skal legge fra seg dette bildet. Og jeg må bla meg fram, først i riktig bok, så i først riktig faneark, og så til riktig side, og så velger send til valgt plassering, står det der. Og da går jeg inn, og da overføres den til OneNote. Og her kan vi se i OneNote at bildet jeg akkurat klippet ut er på plass under riktig side, siden som heter skjermutklipp.